veldig, det blir veldig intenst inni det lille søte hodet ditt. Men ja. Ja, men altså nå har vi jo hatt noen podcasts hjemme og nå vi endelig i Dublin og skal ha fantastiske pokerfolk på besøk her også. Ja, det blir så stas. Og i dag, det nå det skal bli gøy. Ja. Og vi har en speciell person i dag. Men det må vi vente litt med. For det sant. For alle som følger med på podcasten fra og med nå, for det har ikke skjedd før, for nå vi jo live i Dublin hver dag, ja. Eller live på en måte. Vi i hvert fall levende livet i Dublin. Roy, Caroline og jeg i hvert fall. Ja, jeg vet ikke helt hva jeg men Roy Kvotningen, du skal alltid fortelle oss hva skjer i dag. Å ja. Og Kjetil Flåten skal alltid fortelle oss hva skjedde i går. Ja. Det skjedde ikke så mye i går, men det var en turbo og en hyperturbo, ja. Og så var det noe cash og folk kom, og det var og fikk kodepinne. Og noen lurte noen til å drikke noen øl og sånt. Det var ikke så greit. Jo da, kjempegreit. Vi jo derfor vi her for å ha det gøy og hyggelig. Kjetil jo ikke her, for det skjedde ikke noe så spennende i går, det var ikke noen offisielle turneringer. Men Roy Kvotningen! Hva skjer i dag? Ja, nei, men det har ikke jeg peiling på, men jeg har med meg mobilen, og så går jeg inn på poker.no, og så leser jeg hva jeg har skrevet der. Lurt. For det veldig lurt. Der har jeg skrevet hva som skjer i dag, ja, og det skal jeg gjøre hver dag. Du er jo såpass, du er senioren i podcasten. Ja, jeg var litt kjappere ut i 1974 enn deg. Ja, nemlig. Så du må ha jo huskelapp for å huske hva du har skrevet. Men i dag starter jo NM. I dag starter første titeløvelse, yes. Og det fixed limit. Ja. Ja. Altså den for de som litt tålmodige. Ja. Ikke det riktig å si? Jo. Ja. Den begynner klokka to. Gode pokerspill. Lokal tid da. Ja. Så den begynner om ikke så alt for lenge da. Ja, riktig. Veldig sant. Har vi begynt når folk hører dette? Det kan godt være at man sitter langt ute i dypt i turneringen når man hører på dette nå. Og det en 400 euro turnering med 6 maks på bordet. Og i tillegg så det en del annen moro da, for folk som ikke har lyst til å spille fixed limit, men her, for det jo så gøy å være her. Ja. Det så nydelig stemning. Ja. Så der det litt sånn variert program. Det en 250 euros 8-game mixed limit som begynner klokka 4. Klokka 4 begynner også en 150 euro OMA pot limit. Klokka 6 det noe som kanskje passer bedre for meg, 250 euro Texas Hold'em No Limit. Å, det var No Limit, ja. Ja, og klokken 8 det en Hold'em No Limit Turbo. Ja. Ja. Men når jeg vinner en av disse turneringene i kveld, så blir jeg ikke norgesmester av den grunn. Nei. Jeg blir bare litt rikere. Ja, ja. Men det greit det også. Ja. Ja. Ja, det passer bra. Det passer bra. Det kjempebra. Det. Men da må du ut og grave etter spennende saker, Roy. Ja. Du jo gravejournalist. Mm. Ja. Da må vi få inn en gjest! Vi må få inn en gjest! Ja! Og nå endelig skal vi fortelle hvem den gjesten Det altså, han er ordentlig i vinden om dagen. Ja, han er ordentlig i vinden om dagen. Han har vært med å vinne en Spellemannpris nettopp. Så spiller han poker, vet du. Spiller han poker? Ja, det en fordel det. Ja, men det faktisk noen her som her som ikke spiller poker, men det kan vi ta en annen gang. En annen gang, ok, greit. Men nå skal vi ønske velkommen Petter Katastrofe! Velkommen, Petter! Tusen takk, tusen takk. Det var så koselig. Dette var ordentlig hyggelig. Ja, veldig hyggelig. Ta med deg kaffen det, og slå deg ned. Vi må drikke litt kaffe underveis, eller så er det riktig. Ja, ja, ja. Så jævla koselig, ja. Veldig koselig. Hvordan har du det? Jeg har det veldig fint. Ja. Det jo helt perfekt, så fort man kommer seg til Dublin. Det jo en tur man går og gleder seg til hele året. Ja. Du har jo vært her noen år nå. Jeg har vært her, det fjerde året mitt på rad nå. Ja. Og det jo utvilsomt, det de koseligste turene, hvert eneste år. Det det. Så det litt sånn, i fjor så var jeg her i 14 dager, 15 dager, for da dro jeg også som spilte Irish først. Mm. Og da når ikke ting går bra i noe, så det sånn, det helt magisk i en uke. Men jeg kjenner da når det sånn 2-3 dager til det flyet går, så jeg ganske glad for at det flyet går. Ja. Men og så gleder jeg meg like mye igjen til neste år. For ja. Det en magisk plass å være. Det jo det. Men altså, fortell, hvorfor det nettopp så magisk? Altså, det finnes jo mange pokerturneringer rundt omkring i verden. Mange større turneringer kanskje enn dette her. Sånn, ja, jeg vet ikke, det som jeg alltid har likt sånn sjukt godt med det norske pokermiljøet er at det er stort sett smil og happy folk uansett hvor det går. Og utvilsomt et av de mest imøtekommende i miljøene som jeg noensinne har vært borti. Mm. Apropos imøtekommende miljø og smil hele veien. Mm. Gratulerer med Spellemannpris på årets lov. Ja, gratulerer. Det
det var gøy. Det veldig gøy. Men ja, det var ikke bare Nå jeg veldig merke, jeg bak meg på den, så det var ikke min pris. Nei, men du var med. Jeg var med, på den. Det var jeg. Og var med, altså fasilitere for den, altså tilrettelegge for den og skrive og være med. Ja da, ja, ikke jeg har vært med å kaste ball der. Ikke så det var fryktelig stas. Men hadde du forventet det egentlig? Nei, overhodet ikke. Eller hadde det vært i tanken i det hele tatt? Nei, ikke i det hele tatt. Det eneste som med kriteriene i den kategorien som vi vant i, så skjønner jeg jo at han med. Fordi at der går det jo på streamingtall, radiospins og hvilke låt som da var mest populære i fjor. Og han var jo utvilsomt en av de mest populære låtene i fjor. Definitivt. Så da når man ser det, så var det sånn, jeg var ikke sjokkert over nominasjonen i den kategorien, som jeg så halve Norge var. Og så var det kanskje litt sånn at, for det var jo mye bra låter i den kategorien for i år, og masse bra artister. Ja. Men Mads Hansen skiller seg jo definitivt ut i det feltet. Ja, og så er det litt sånn, det var et fenomen i fjor. Folk fikk med seg den låta i fjor. Og så var det jo hele den der bloggdebatten med Mats og disse andre. Og for jeg tenker jo at grunnlaget for låta og Mads Hansen, det er liksom, han har jo et ektefølt engasjement om eller mot en del av det rosa bloggmiljøet og kroppsfiksering og operasjoner og har fantastisk mye gode poenger. Så er det sånn, så skal ikke jeg legge meg bort i det, men så er også den som jeg ser som det noen som ute og så prøver å ta den for mobbing. Det er jo sterkt uenig. Det er jo helt motsatt. For det er jo ikke, det finnes jo ikke. Og han tar jo da med sunne verdier i livet. Så jeg er jo enig i 9,5 av 10 ting, som han sier. Ja. Men det var sjukt stas. Og da i tillegg å se en haug med folk som reiser seg og går fra det lokale i frustrasjon over at Mats vinner. Det er apropos i møtekommende og koselig miljø, der er det stikk motsatt. Det er sånn pokermiljø. Folk skulle lært mer av det. De skulle lært mye mer av det norske pokermiljøet. Det er folk blide og hyggelige og unner hverandre ting. Ja, helt sant. Det sånn liker jeg. Ja, helt enig. Ja, helt nydelig. Men skal Mats spille poker da, eller? Nei, det tror jeg ikke. Jeg har prøvd å komme et par ganger, men det er ikke noe veldig pokerinteresse der. Han holder seg til musikk. Ja, det blir musikk eneste der nå. Nå har du altså vunnet norsk musikkbransjes, vært med på å vinne en av prisen til norsk musikkbransje, altså Spellemannprisen. Ja. Og du har jo hatt masse hits, men jeg hører rykter om at du skal ha avslutningsturné. Avskjedsturné, hva er dette for noe? Du er jo på høyden, mann, hva skal du slutte nå? Det er litt kult å gi seg der, da. Se på han, han har så lyst til å gi seg nå, for da sånn, gir deg på topp, liksom, det er greia. Jeg har lyst til å gi meg mens leken er god, enkelt og greit. Og så er det sånn, det har vært sinnssykt morsomt med den musikken her i alle år. Men nå vet jeg hvordan det ser ut på Beitostølen. Jeg vet hvordan det ser ut på Hafjell. Jeg vet hvordan det ser ut på Trysil. Og det er litt den der, jeg har litt lyst til å prøve noen nye ting. Hva er det du skal prøve da? Hva skjer når avskjedsturnéen er ferdig og teppet har gått ned? Blir barnehageonkel, sykepleier? Nei, ikke enn så lenge. Så skal jeg ikke det. Jeg skal fortsette å drømme med musikk. Ja. Det er jo det jeg føler at jeg kan. Så drømmescenarioet mitt når jeg gir meg. Jeg spiller ut hele 2019. Så jeg er i gang nå og spiller Vi Prekas Eldre Tour. Hvor gøy var det å lage det navnet? Det var helt nydelig. Så jeg har siste jobben min, sånn snikskryt, utsolgt på Sentrum Scene 18. januar til neste år. Da det ferdig. Tanken min etter det er å joine noen av pokergutta til Asia, Australia, et eller annet sånt, og ta et halvår av gangen, kanskje ikke så lenge, men 4-5 måneder av gangen, og spille poker, reise rundt og grinde cash. Og så komme hjem på sommeren, sitte og produsere og skrive musikk for andre. Ja. Det er tanken min, for det har irritert meg lenge at ikke jeg har nok volum på pokerspillingen min. Det har irritert meg lenge. Jeg vil spille mer. Åh, du er ikke det eneste der. Nei, så da... Men når man har liksom sånn full jobb med andre ting, og når man er så kreativ som deg, så sitter man i og jobber med musikk og sånn, det er ikke så lett, du har ikke så mye igjen til overskuddet å jobbe med pokeren samtidig, på en måte. Nei. Jeg ser jo den. Og så er det er jo mye ting å huske på der, og da hvis skallen er kjørt etter 15 timer i studio, og da setter han ned på kvelden og skulle prøve å ta inn til seg noe... Jeg glemmer jo igjen. Ja. Men det er sånn, det har irritert meg lenge, fordi at... Ja, da som sagt, jeg har ikke noe volum på det, sånn at de få gangene som jeg har tid til å spille live, sannsynligheten for at jeg skal ende opp der i en braksuksess av en cash-plassering, er jo ikke så stor, for jeg spiller ikke nok. Så det skal jeg til neste år, spille ikke. Det blir mye poker. Så gøy. Ja. Men det jeg lurer litt på da, Petter, ja, jeg kjenner jo ikke deg. Du er jo, jeg sitter rundt et pokerbord med deg noen ganger før, det er alltid veldig hyggelig. Koseløret, så kred til deg for det. Men
Hva det som får en gutt fra Fredrikstad til å begynne å spille poker? Altså, var det liksom kortspill og brettspill når du vokste opp? Eller? Det var mye kortspill, ja. Og bestefaren min var veldig glad I å spille poker. Så da når pappa og jeg var, mamma og pappa og jeg var der på besøk, så satt vi og spilte en del kort. Det var da femkortspoker. Ja. God gammel, og sånn som på westernfilmer. Ja, og spilte litt der, og synes det var gøy helt fra jeg var liten. Og så kom det egentlig helt fullstendig tilfeldig til. Jeg satt og snakket med en god kompis av meg på Face. Nei, jeg må stikke nå, jeg skal dele noe kort. Dele noe kort? Ja, jobbe litt som dealer. Åja, så vet, hva da? Nei, poker, skal du være med en tur? Ja, det kan jeg ikke, men... Fordi man prøver. Tusla bort der, prøvde, og da tilbake til det, I møtekommende, hyggelige folk. Og så sjukt gøy å sette og spille kort. Så da når du får den komboen der, at du gjør en ting som morsomt, du kan bruke hodet ditt litt, sitter der og regner og ordner og styrer, kobler helt av. Og så tar du hodet ditt opp, så ser du smil. Ja, fan, dette her dette liker jeg. Og da fikk jeg total dilla. Men det sånn, altså, når du sitter ved et pokerbord, og så ser du opp, og så alle sitter og smiler, da hadde jeg fått litt sånne alarmklokker på. Ja, det klart. Særlig hvis det sånn. Jeg hørte også når jeg sa det nå, at det klart at det jo mye folk som sitter og tenker, så det ikke alltid hvis du sitter liksom på et åttemannsbord hver gang du kikker, så sitter jo ikke alle og smiler. Det gjør vi ikke, men... Så, nå skal han her... Nå skal pengene våre gjøre noe. Se på men, han har kortet, sier jeg, ikke sant? Så jeg klarte ikke alle sånn, men det fikk jeg helt dilla etter det. For det jo det enormt morsomt. Klart, hvis, det må bli litt gli også da. Hvis du sitter og spiller en turnering, og det korttørke I fem timer, den ene hånda du får, så blir du dratt. Det jo ikke noe som gjerne. Som du sa når du var her på Irish Open og NM-uka I fjor. Så og ingenting går veien. Så det kanskje Løper ikke sånn. Løper inn I noe enauter og blir dratt ut og opplegg og styr, og det vedvarer gjennom uka, så synes jeg ikke boker dødsgøy. Nå han farlig nær sånn bad beat-historie. Du hører det? Nei, han har ikke bøtte. Vi må skaffe oss en bøtte først. Vi må ha bøtte først. Vi må ha bad beat-bote-bøtte. Vi skal ha bad beat-bot-bøtte. Ja, det skjønner jeg. Ja, fordi folk vil gjerne fortelle, ikke sant? Men jeg vet at ikke, du var ikke der du var nå, men du var sånn, ok, nå, det var cute at vi må si at det ikke lov. Det koster. Jeg helt enig med dere, og den bøtta håper jeg at dere ikke får noe opp I. Jeg håper ikke folk snakker om det. Ja. Men det jo interessant å prate om hvis det en spennende hånd å diskutere om ting ble gjort riktig. Da hører jeg gjerne på en bad beat-historie. Ja. Men å høre på den der jeg hadde kongene, han hadde esa, og så kom det der. Ja. Den god. Jeg orker ikke å høre på det. Jeg kjenner at det... Ja. Så det helt enig med deg. Gi bøter for det. Ja. Ja. Og det også ganske fascinerende når man går ut av det spillelokalet her. Og tusler bortover, det eneste du hører, og så kom den kongen, og så hørte jeg at det bare laget historier utover hele gangen. Kom det to damer I døra, og så kom de gamle ramla knekten rett til lille på meg på øynene her. Og så syner han der. Ja, det greit. Så syner han med nøtt, det går ikke an. Det gøy. Det kommer ikke noen bad beat-historier herfra. Nei, så bra. Det vi kan si at jeg har sjekket, jeg gjorde litt research I går. Ja. Så prisen for bad beat, hvis noen vil komme I podcaststudiet vårt og fortelle en bad beat-historie, så det 16,20 € per påbegynt minutt. For det prisen for tre Guinness. Det gøy. Det bra takst. Ja. Det prisen for tre pints med Guinness. Så vi som jobber med podcasten, vi må ha en enhet. Per på mye minutt, for å overleve. Det synes jeg helt innover. Ja, uten til jeg enig I den støtte. Ja, takk. Ja. Men dette året, hvor mye poker, eller hvor mange NM-øvelser skal du være med I? Mens jeg her nå, så tenkte jeg å spille Fixed, Heads Up og Main. Ja. Det det jeg I utgangspunktet har planlagt. Jeg skal fly litt sånn til og fra og se litt fotball og styr. Ja, det skal du. Se litt fotball, og du skal fly ja, til og fra. Altså. Jeg vet at det jeg vet om deg, at du Liverpool-fan. For jeg så mobilen din. Du har sånn screensaver med Liverpool-emblem på eller logo på. Så jeg flyr litt sånn til og fra. Og da blir det, ja, fordi du jo popstjerne. Det helikopter til Liverpool. Ja, du har vel egen jet eller noe sånt på helikopter? Jeg flyr Ryanair. Har de helikopterservice nå? Hæ? Har de helikopterservice? Det visste jeg ikke. Jeg startet med det nå, faktisk. Jeg fikk jævla bra pris. Men det på tirsdag, Liverpool mot Porto. Det derfor du ikke spiller ladies eller senior, da. Ja, det helt riktig. Det derfor. Så derfor vi la ned en sånn pause der for å sette inn sånn... Ja, han gjorde det jo I takt, så det kan vi bare legge på. Det gjør vi. Ja, riktig, så den utgår. Så jeg skal over og se Liverpool-Porto på tirsdag. Og så tar jeg med meg Liverpool-Chelsea på vei hjem på søndag. Da må jeg jo... Jeg jo fotballfan selv, jeg ikke Liverpool-fan, men jeg har alltid vært... Altså, Liverpool har jo alltid vært et storlag så lenge jeg har levd. Mm. Men Europa Cup på Anfield, kvartfinale, det må jo være en kjempeopplevelse, tenker jeg. Mm. Har du vært
på sett Liverpool live før? Ja, jeg har vært over 5 ganger den sesongen der. Såpass, ja. Ja. Og var i München også. Ja. Det var gøy, ass. Samlet dem, vi var 1200-1400 Liverpool-supportere som samlet først med han Jamie Webster som spilte og sang. For et trøkk. Wow. Dusja i øl. Det var helt rått. Så vi har vært over, jeg tror, 5 matcher jeg har sett den sesongen. Ja. Har du alltid vært fotballinteressert? Nei, absolutt ikke. Det har kommet ganske nylig. Ja. Jeg har kun glodd ishockey, stort sett. Du er, men du er jo, det høres jo ut som du ikke er født og oppvokst innenfor Oslo bygrensa, så da er det kanskje stjernen, eller... Det er helt korrekt! Ja, ikke sant? Ja. Det ordner seg der, vet du. Det ordner seg, vet du. Jeg har ikke gjort det nå, men... men det er jo en stund siden stjernen var skikkelig god. Ja, det er lenge siden. Det er lenge siden Ørjan Løvdal la opp. Det er riktig. Så det har stort sett vært det har gått i, for min del. Så fotballinteressen har kommet ganske nylig. Men der er jeg tilbake til det å få total dilla på ting, da. Noen kaller det ADHD. Er du en sånn type som får total dilla på ting, eller? For det begynner å danse et mønster her nå. Ja, han poker... Når jeg får dilla, så får jeg total dilla. Motiveringen er liksom hele kroppen er dekker, det er det bare... Ja, og den fineste er jo, hvis jeg klarer å dra den opp, så har man jo en fugle der også, vet du. You'll never walk alone. Det er veldig bra når du da har fått det riktige sitatet, for det er sånn der... Det er ikke litt å bombe på den. Du har ful og sånn, come on, Huggins. Ja. Nei, jeg fikk heldigvis riktig der. Men ja, jeg er en fyr som får total dilla. Det er jeg. Men det er ingenting som skremmer deg, altså, mener du? Nei. Jeg synes det er... Hvis jeg skulle spørre, hva er du redd for? Da er det ikke noe, på en måte. Nei. Det tar jeg som det kommer. Fryktløs. Fryktløs og fetter. Jeg vet ikke om det er det, men jeg vet ikke, jeg orker liksom ikke å gå og engste meg for ting. Nei. Og der, for, tilbake til Freistad, ordner seg alltid. Ja. Ordner seg alltid. Ja. Freistad er en fin by da. Det er helt riktig. Ja. Og så er det et eller annet, men jeg satt og så et klipp av Petter Stordalen, og det er så kult det han sier. Så jeg har lyst til å prøve noe annet. Ja, slutt med Øyderim da. Ja. Trives du ikke med det? Slutt da. Ja, jeg er helt enig med deg. Prøv noe annet, det finnes da en annen jobb. Så jeg er helt enig. Det er, men det er jo lett å si når du sitter faktisk... med hundrevis av millioner av kroner på bok, så er det lett å si at det finner deg noe annet. Ja, men funker det ikke på en måte, så må det funke på en annen måte da. Nettopp, og da hiver seg ut i det. Helt enig med deg. Og da blir jeg litt sånn der, med å tenke på at ja, det skal jeg få til når jeg pensjonist. Jeg vet da faen om jeg blir 67 her, kan ikke jeg sitte og fortelle noe om. Så du skal bli norgesmester denne uka her? Nei, det har vært ordentlig. Men statistikkmessig så skal jeg ikke det, men... Gjør meg aldri, si aldri. Neida. Men, altså, du skal jo ut 2020, er liksom pokeråret til Petter. Da skal du ut på tur og spille med andre, kanskje lære litt for de tips og... Jeg er jo allerede i gang med coaching. Ja. Ørjan Skomo. Jeg flyr opp til Trondheim innimellom og har litt coaching med han. Ja. Men, så jeg er i gang der. Har du noen målsetning? Altså, du har dilla, men har liksom, jeg vil bli så god, eller jeg vil vinne så mye, eller jeg vil vinne... Vinne så mye har jeg ikke satt meg noe sånn mål på. Men jeg har lyst til også å føle at i de aller fleste spotter som jeg ender opp i, at jeg da skal ha en klar formening om hva som er 100% riktig i de fleste spotter. Ja. I stedet for å måtte være han i etterkant som har skrevet opp alt, ringer Skomo, gjorde jeg riktig her, og da komme til et sånt... Ja, og få tommel opp eller ned. Nei, den kunne du spart deg for. Du vil vite det når du sitter her. Ja, så jeg vil komme til et punkt hvor jeg bare føler at jeg har total kontroll på det. Og da når jeg føler at jeg har 100% kontroll på det, går over og spiller litt mer firekort. Og som jeg har hørt at det er fryktelig gøy. Enn så lenge holder jeg med... Det kan være veldig gøy, kan være veldig dyrt. Ja, men det ser gøy ut. Hilsen han fra i går. Nei, jeg har ikke noen sånn spesifikk målsetting på det. Det er ikke en bortsett fra at jeg har lyst til å spille. Du vil lære å bli så god som du kan. Ja, det er helt riktig. Det er riktig. Det er en veldig god forutsetning. Det er en god start, et godt utgangspunkt. Jeg tenker det selv. Og så er det litt sånn, så mye som jeg har reist de siste årene. Hvis jeg nå skulle gitt meg å kun sitte i en studio, jeg blir fort rastløs, så da hvis pokeren kan ta seg av reisinga. Ja. Yppelig. Deilig. Nydelig opplegg. Høres ut som du har en deilig plan foran deg. Ja, jeg liker den selv. Ja. Jeg gleder meg ordentlig. Jo mer du hører selv, jo bare... Ja, perfekt. Ja. Nå er det 50-60 gig som skal gjøres unna før den ting. Men, ja. det er lyset tunnelen. Ja, ja. Ikke sant? Absolutt. Eller det er jo ikke noe tunnel. Ja, og jeg gleder meg jo til de gigs. Ja, ikke sant? Ja. Masse kule plasser jeg skal stille. Altså, det skjønner jeg. Altså, hvilke plasser for eksempel noen? Det er jo stort sett. Hvor er det nå har du sjansen? Hvor er det er mulig å få billetter? Det vet jeg ikke. Du har utsolgt på sentrum? Ja, det har vært bra trøkk i det siste nå. Det har gått mye billetter, så akkurat nå har jeg ikke noe oversikt over at liksom,
på Rjukan så det en 17. Men det kan folk sjekke. På Østre Balkong på Rjukan, der det en 17 plasser. Jeg har ikke spesifikke plasser, men jeg vet at det en. Men det kan folk sjekke på nettsida? Eller på Facebook? Nei. Men hvis du følger meg på Instagram, ja, på Insta. Der har jeg en tendens til å mate ut hvis det noe. Okay. Men så det også litt sånn, det veldig lite spilling i Oslo. Så folk må liksom til en måte Hadeland, eller det utenfor Ring 3, som heter Rives aller best. Ja. Der folk folk på en måte. Ja, jeg liker det når det liksom kommer til en bøgd, hele bøgda kommer, og det lommelerke på Indum. De skal på fest og ha det gøy. Spiller en, har en sånn tradisjonsgig i jula, som heter, på en plass som heter Sørskogsbygda, et lite stykke utenfor Elverum. Første gang jeg kom dit, så står det sikkert 10 Volvo 240 på utsida. Første fyren jeg møter, det da midtvinters, han går i tresko. Opp med lommelerka, skal han slurke. Jeg venter litt, men det sånne plasser. Tresko, t-skjorta og skinnvest, eller? Nei, det var ikke så ille. Det, var, det husker jeg ikke, for det var kun de tresko jeg hang med. Det jævla kaldt, kompis. Men sånne plasser, best jeg vet. Det helt nydelig. Så det mye bøgda jobber, og afterski og sånt. After vannski. Det riktig. Ja. Skal du spille noe på hjemmebane i sommer, eller? Altså Fredrikstad, ja, jeg har en jobb i Fredrikstad, på Fredrikstad Cup. Ja. Super, super hyggelig jobb. Jeg har spilt også 4-5 år på rad. Ja. Sånn lokka håndballcup med mange, mange tusen folk. Super hyggelig. Sånn ungdomsarrangement, altså sånn sportsturneringer og sånn for ungdom. Og ja, det kjempegøy, for da i tillegg så har du har en konkret aldersgruppe som står der, og that's it. Fordi da med min musikk og spille på et rent skjært familiearrangement, det ikke alltid det treffer. Hvis du har hørt mer enn 30 sekunder av sangene mine, så de handler ikke om... Det handler, ja, handler om mye rart, da. Ja, det handler om mye rart. Da, men kanskje det snart handler om... Som småbarnspappa, altså jeg har jo jenter på 8,5 og 6. Jeg kan si det sånn at du veldig populær i også i sånn andre, tredje klasse skoleelevnivå, altså. Ja, men det er veldig hyggelig å høre. Det, ja, det er veldig koselig å høre. Det går mye høyt hjemme hos oss. Det eneste som er liksom... Det er veldig koselig å høre, men låtene har liksom aldri blitt skrevet for det alderssegmentet. Det pappa fullstendig klar over, så det liksom, men hva mener han med det? Nei, du, det kan du spørre mamma om, for hun sykepleier. Så sier pappa da. Også, ja, men det er bra svar. Ja. Det ja. Du skjønner når du blir voksen eller stor. Ja. Det skal du aldri bli. Okay. Men vi må... Det går ikke ut og, så greit, nei, det var, jeg må ringe deg nå. Ja, du må Mattis skal ringe hjem. Ja, men det er greit. Og så skal du skal sette deg ved pokerbordet. Det er helt riktig. Sant? Spill litt fiks, det nå. Ja, ja skal fiks. Og da, apropos, er jo allerede må jeg få tak i, for jeg vet ikke hvordan man spiller fiks. Men du må ringe nå. Ring en venn. Du, hvordan er det man gjør det? Ja, for dette kan jeg ikke noe om. Du kan ikke gå all in hele tiden. Det har jeg skjønt. Såpass har jeg fått med meg. For det er fikst. Det er noen, i stedet for at det er ingen grenser, så er det bestemte grenser. Ja da. Det sier seg selv. Det ligger jo litt i navnet også, kanskje. Og vi trenger å vite mer enn det, så må du google det. Ja. Utover uka så blir det grenseløst. Ja. Du snakker med en venn. Ja, snakker med en venn. Det skal jeg nå. Ja. Men Petter, det har vært en sann glede å ha deg her. Du vår første gjest i Dublin-versjonen av Pokerprat. Veldig, veldig koselig å være gjest her hver dag. Ja, kan du ikke det? Jo. Hvis jeg kommer til DAP, så kan dere komme til meg. Ja! Ja. Ja. Hos meg. Ja. Kan vi ikke bare ses på onsdag en uke, da? Ja, han kommer i morgen, da. Nei, ja, men så bra. Ta med deg kaffen og komme tur. Ja, skal jeg. Så deilig. Helt rått. Karoline, ja? vi er ferdige. Er vi ferdige? Tusen takk. Takk for nå. Takk. Du er flink, ass. Takk, i like måte. Så dere helt rått. Ja, det var helt nydelig. Takk for meg. Takk for deg. Vi prekast. Vi prekast aldri. Tor. Pokerprat.